deilig sommerdag at Pelle sa til Kari, nå går vi ut i skogen for det er så mye vær. Så får vi med oss lillebror og Kjellemann og Mari, for det er nok å ta, det er mange turer der. Men vi må ha en plukkekopp, og den må være stor. Så stormet alle sammen inn i kjøkkenet til mor. Og Pelle fikk et melkespann, og Kari fikk et krus, og Mari fikk en kaffekopp, og Kjell et kremmerhus. Så fløy de opp i skogen i en glad og vilter flokk, og lillebror fløy sist og skulle plukke i et lokk. Så kom de opp i skogen, og så kom de til ei slette. Der var det bare blått i blått, så langt du kunne se. Så satte de seg ende ned, så spiste de seg mette. Så fant de seg en tue hver og ropte fritt for det. Nå ser vi hvem som først får fullt, nå setter vi i gang. Og over hele sletta sa det kling og pling og plang. Før sang det i et melkespann, så klang det i et krus. Det danset i en kopp og raslet i et kremmerhus. Men fra den minste tua sa det plingeling i flokk, for oppi den satt lillebror og plukket i et lokk. Men plutselig så hørte de det raslet bakom trærne. Jeg tror det er en bjørn, sa Kari, jeg vil hjem, uhu. Det er nok kanskje bjørn, sa Kjell, ja, okse er det gjerne. I hvert fall er det sikkert at det kanskje er ei ku. Det beste er, sa Pelle, og så seg listig om, at vi går pent og stille ned den veien hvor vi kom. Først gikk Pelle med et melkespann, og Kari med et krus, og Mari med en kaffekopp, og Kjell et kremmerhus. Men lillebror som siste mann gikk ikke stille nok. Der ringlet det av 24 blåbær i et lokk. Så kom det noe bak lillebror, det braket så i kvisten. Så spratt det fram et loddentyr fra blåbærlyng og bar. Og tenk så var det pass og bus som ville leke sisten. Han hadde luktet sporet så han visste hvor de var. Så lekte de en stund og spiste hele koppen tom. Og siden gikk de hjem og trommet, trommelommelom. Ja, Pelle på et melkespann, og Kari på et krus, og Mari på en kaffekopp, og Kjell et kremmerhus. Slik gikk de hele veien hjem i rekke og i flokk, og alle kysste.